Ny dag, nye muligheter, folkens. Noen av dere har fått med at jeg kjøpte meg en ny klype. Tømmerklype, traktoren. Fra Vi, V. Jeg vet ikke søren, Vi eller V. Uansett, made in China. Så klart, har ikke noen problemer der. Så da tenkte jeg vi skulle gå kjøpt gjennom det. Sa jeg ny dag, nye muligheter forresten? Det stemmer jo alltid. Her er vidunderet. Denne er det rotor på. Grunnen til at jeg kjøpte den var jo at denne har rotoren. Jeg kunne ha kjøpt en vanlig klype som hadde gått rett i låsteren. Men jeg trenger muligheten. Jeg må ha andre muligheter. Mange ganger så har jeg rett til å jobbe som jeg må plukke opp kvist og slik. Ikke sant? Og det er å ha den lille forlengelsen her, ikke sant? Frem til klypa, det er gull verdt. Og så ikke minst å få snurre rundt, så var det gull verdt. Så det, for meg så ble det sånn med rotor på. Vi skal ta det som er det jeg har gjort, men. Ifra Vi, så kommer man godkjent for 500 kilo. Og da har du denne stangen her. Og så har du den lille biten med flottjøren der. Som avstiver. Det skjønte jeg, så jeg før jeg kjøpte den, at det kommer ikke til å holde opp mitt bruk da. Dere ser dere her også kanskje, det er allerede antydning til litt sprekker i lakken her, fordi jeg har tittet litt mye. Så det jeg var bestemt på at vi skulle gjøre, det har vi nå gjort. Det kunne de ha gjort fra fabrikken. Jeg hadde sikkert ikke kostet mer enn 50 lapp det. Å få satt på et ordentlig solid rør her. Tjukkvegga, firekant rør. Det er masse om... Det er ikke så mye arbeid det. Har jeg gjort det i så fall. Og da kommer jo neste såkepunktet her da, ikke sant? Så for å redde inn det, så har jeg satt inn, jeg vet ikke om jeg ser det inni der, men det står et skikkelig tjukkvegg av rør som passer akkurat inni. Så nå har jeg jo 5 mm pluss de 3 mm som er originalt. Inni der så er det, og der har jeg til sveis fast, det er bare dro gjennom en bolt på hver side sånn at det holder seg på plass. Så nå er det solid, for nå har jeg da 8 mm rør her, 8 mm rør her, til sammen. Og så har jeg tjukkvegga 5-6 mm tjukt her. Så nå, det svake punktet nå kan eventuelt bli her. Hvis det viser seg at det er et svagt punkt, så kapper vi den her. Og trær inn et rørt hell og sveiser opp. Men det tror jeg ikke. Nå tror jeg det skal få vare sånn, for det er helt sikkert begrensninger på rotoren nå. Yes. Det er det jeg må tenke på hvis jeg skal kjøpe en sånn klype. Denne har 1, 2, 3, 4 slanger. Så du må ha uttak åt 4 slanger. Det hadde ikke jeg. Jeg har jo på glåsen så har jeg kun 2 uttak, så det jeg gjorde, jeg kjøpte en slange. Så da har jeg dri slange herifra til dit, og så har vi fortsatt med slangen gjennom her. Denne døra åpnes jo aldri likevel. Over der så kommer vi ut sånn, så jeg koblet de broene uttaket. Jeg har fremdeles litt på et vaske før høytrykkspilleren min har tikk av. Så jeg skal kjøpe en ny en, så derfor er det litt mer mukket her, eller jeg liker. Det var det. Prisen på klypa, med frakt,
kom vel på 13.000, tror jeg. Det er bra med smørenippler. Alle steller. Kjent kinastil, så var den ene ringen rundt beskyttelsen rundt smørenippel sves på feil, så det gikk ikke an å få på kjepppressa, så den har jeg skjært av, så den skal jeg få satt på etter hvert. Men den er ikke så utsatt der allikevel. Ja, da tenkte jeg skulle hoppe inn i traktoren, og så bare viser jeg litt kjapt noen. Har ikke fått ut piggås inn en gang da? Ja, ja. Så viser jeg kjapt hvordan det fungerer. Da er vi tilbake. Her, det jeg har gjort da. Da styrer jeg klypa konstant. Selv styrer jeg klypa hele tiden. På joysticken. Kjører vi den opp. Sånn, så ser jeg ikke den. Det jeg gjør, jeg bruker fjerde funksjon på lasteren. Til å lokke og åpne klypa. Fungerer veldig greit. For da har jeg den der, da slipper jeg å bytte noen knapp når jeg skal tilte den opp og ned. Og når jeg skal svinge den, så må jeg bort på her og trykke på knappen sånn at jeg slår over til det bakre hydraulikkuttaket. Og da har jeg den på her. Og da roterer jeg den. Når jeg setter ned farten på hydraulikkuttaket til det minste, den jeg har fra 10 til 100, og nå står den på 10, men du kan fremdeles, du må fremdeles være forsiktig, for hvis du satt på litt mye, så går den fort nok rundt. Og det vi ser nå, det er hele grunnen til at jeg har vært å kjøpe den i klypa. Yes! Da skal vi bare se, skal vi ta en sånn finmanøvrering. Skal jeg plukke opp en stein som lå og irriterte meg. Jeg var på det der mellomlagret mitt før, på grussiloen som jeg har tatt på vinteren, og så fikk tid opp at den grusen var slik over i går. Og da ble det med noen stein og slik, vet du, for jeg måtte. Så da, vet jeg ikke om dere ser det, men vi har en stein frem på her. Tenkte jeg vi skulle plukke på den. Det er klart, nå er det ikke så enkelt å manøvrere etter som det er å manøvrere en gravmaskin. Det er det jo ingen som påstår. Men jeg tror nå tok jeg jo meg litt mer enn det jeg burde ha tatt meg, men jeg fikk meg prinsipp i så fall. Du plukker småstein med denne hvis du vil. Dette har jeg aldri plukket stein med den før, så dette var første gangen da. Jeg får trøste meg med det når det ikke ble perfekt. Sånn!
skal vi prøve. Den er kjøpt inn før i hovedsak da. Og det fine med denne er at denne kan jeg sveise på et S30 feste, og så prøve å putte på en gravmaskin når den tiden kommer. Jeg skal ha en ny gravmaskin i sommer. Om man blir ny og brukt, det har vi ikke bestemt oss før enda. Det jeg vet, er at hvis den blir ny, da er det Kina-maskin. Og blir det brukt, så er det ikke Kina-maskin. Sånn. Jeg synes dette er virker over all forventning. Jeg bare prøver å få lurt ut denne som var løst her. Dette fungerer da. Så aldri vært rett på stokkbordet, men stokkbordet har ikke satt opp enda. Jeg skal gjøre det ferdig nå i dag når jeg er ferdig med... Veden begynner i dag. Når jeg er ferdig med å lage den i filmen. Men jeg tenkte jeg skulle gjøre dette før jeg... Før jeg lagde filmen da. Og her har vi da hele klypa ifra presentasjon og forsterkelen og det jeg skal bruke den til. Yes! Det er så bra å tatt det, folkens!